Okay. Tusen takk for klaus. Hva, ja, masse norsk mat. Hva spiser vi her? Who brought this one, the cheese? Chris. Oh, he's busy. He's busy. So who wants to say cheese? Han er ikke her. Okay. Og hva har vi her? Det var den samme personen. Og hva er det? Okay. Ost. Ost og eple. Eple, ja. Ost. Knekkebrød, ja. Der er han. Og hva spiser vi her? Kjøttboller, tusen takk. Men det er svensk. Wow, hva spiser vi her? Vi har brød, and brunost, Jarlsberg, smør, egg og sardiner, ja, sardiner, fisk, akkurat, og kopper og kaffe, nei, krem, ja. Og hva spiser vi der? Vi har kransekake. Norske kransekake. Som kommer og bakker. Veldig bra. Tusen takk. Og hva har vi her? Wiesenbrød. Med lingonberry. En kammer. Syltetøy. Veldig bra, tusen takk. Og Merete, hva spiser vi der? Alexa, hva skal vi spise? Det er typ danskake. Danskake, ja. Veldig bra. Og jeg vet ikke hvem har laget dette. Det er kringle. Kringle, ja, tusen takk. Og vi har noe der. Hva spiser vi der? Suppe? Ok. Veldig bra. Tusen hjertelig takk. Men jeg mener det. Tusen takk. Ja. Vi har noe for deg. Og hva drikker vi? Dere drikker vi, ikke meg. Ikke meg. Gratulerer. Tusen takk! Skal jeg åpne det? Ja. Ok. Veldig søt! Tusen takk dere! Ok, jeg skal lese alle senere. Men babyen er en jente. Ja! En gutt og en jente. Ja. Men tusen takk til dere. Ja, veldig, veldig. Ja, så skal vi spise først, og så spise mens vi har norsk kurs? Ja. Ja, ok, greit. Ja. Ja, ok, fint. Ja, vi spiser som salt mat her først, og så tar vi dessert i pausen. Ok? Ja. Greit? Ok. Så vi begynner med suppe og ost. Vær så god. Tusen takk. Greit.